Da streamingen på, så vi kan starte showet. God morgen alle sammen, og hjertelig velkommen til Fafo-frokost. Jeg heter Tone Fløtten, og jeg skal lede dere gjennom denne frokosten, som i dag skal handle om Kina. Kineserne er nå godt inne i feiringen av hanens år. Hanen viljesterk og hissig, den har røde fjær og ildfull, og den organisert og effektiv og har gode lederegenskaper. Det lover veldig godt for det året vi på vei inn i. Som mange av dere vet, så var vi her også for et år siden for å feire inngangen til apens år. Og veldig mye har skjedd siden vi var her for et år siden. For det første så var det jo store nyheter, i hvert fall for oss her i Norge, 19. desember, da Kina nok så overraskende for mange sa at nå kunne man normalisere forholdet til Norge. Hva det kommer til å bety, det vet vi jo ikke riktig ennå, men at det får betydning for norsk politikk det jo all grunn til å tro, og for norsk samarbeid med Kina. Og selvfølgelig normaliseringen til Norge, sett litt sånn rundt vår egen navle, veldig viktig, men for resten av verden så kanskje ikke det den største begivenheten i 2016. Da var nok valget i USA en mye større begivenhet, og noe som kunne ha mye større innvirkning på den store globale situasjonen. Og hvordan Trump og Trumps politikk kommer til å påvirke verden generelt, og forholdet mellom Kina og USA, kan man jo selvfølgelig diskutere, og det blir det svært spennende å følge med på. Og det kanskje ikke helt tilfeldig at når man masseproduserer haner for å feire hanens år, så noen av disse store, gigantiske, oppløsbare hanene bemerkelsesverdig like president Trump. Og har denne sveisen. Ifølge produsenten det helt tilfeldig, men så kan man lure på det. For det tredje så har det jo skjedd noe med Kinas syn på globaliseringen. Rett før Trump ble innsatt president så var jo Xi Jinping en veldig sterk forkjemper av globalisering, frihandel, klimaavtaler og en stabil internasjonal orden. Og det var kanskje ikke helt forventet at han skulle være en så veldig varm forkjemper for internasjonalt samarbeid og reguleringsavtaler. For det fjerde så feirer det en høyreekstrem vind over Europa. Vi ser i veldig mange land rundt oss at høyre radikale partier vinner fram. Man lurer på hva som kommer til å skje under presidentvalget i Frankrike. Man lurer på hva som kommer til å skje med valget i Nederland allerede nå i mars. Og det er klart at den utviklingen i Europa med så sterke høyre radikale krefter, det merker man seg også i Kina, og man lurer selvfølgelig på i Kina hva det betyr, og hva dette sier om stabiliteten i Europa, og om Europas politiske utvikling. Så det veldig mye grunn til å diskutere hva som skjer i verden generelt, og i Kina spesielt. Og på dette seminaret prøver vi da å diskutere hva det vi her i Norge vil være oppmerksomme på, og følge med på når det gjelder utviklingen i Kina. Og det mange spennende spørsmål å ta fatt i. Kina må jo fremdeles ha høy økonomisk vekst for å nå sitt mål om å bli et mellominntektsland innen 100-årsjubileet til Kommunistpartiet i 2020. Hvordan skal Kina da få til å fortsette sin økonomiske omstilling? Hva det mulig å nå denne målet om å bli et well-off society innen 2020? Så det mye som tyder på at vilkårene for å utfordre regimet har blitt vanskeligere i Kina. Sivilsamfunnet møtes med mange reaksjoner. Det noe man opptatt av her i det vestlige verden. Fra 1. januar 2017 ble det innført nye regler for NGO-er. Hva de kan holde på med, hvordan de kan organisere arbeidet sitt. Hva betyr det, og hva betyr det for de som utfordrer regimet i Kina? Så fortsetter miljø å prege kinesernes hverdag. Hva betyr det for kineserne og for Kina og for verden for øvrig, så man ikke får kontroll på forurensningsnivået? Så man selvfølgelig opptatt av i Kina, som i alle andre land, å få til en god innovasjon og skape nye økonomiske samarbeidsformer. Også i Kina snakker om delingsøkonomi og andre former for økonomisk aktivitet. Hvordan skal man håndtere disse omstillingene, sånn at man samtidig får en god og stabil velferdsstat i bunnen i Kina? Så har det jo skjedd en del utenrikspolitisk, i lys av Trump-seieren i USA. Han utfordrer jo Kina-politikken, og hvordan vil forholdet mellom Kina og USA utvikle seg, og hva betyr det for verden at det forholdet nå i hvert fall er sånn at det litt spent, kan man kanskje si. Vi jo vant til å tenke på også at USA en stor, sentral verdensmakt, og så det mange nå som lurer på hva skjer med USAs posisjon som en liksom stabiliserende makt i verden, hvis Trumps politikk raser videre, sånn som vi nå ser det.
Så skal det være Kommunistpartiets partikongress i 2017, og der forventer man jo at en god del av ledelsen vil bli skiftet ut, og at muligens da Xi vil utpeke sin etterfølger. Hvem det er i hvert fall ikke jeg klar over, men spørsmålet vi får noen indikasjoner på hvem skal ta over roret etter at Xi går av. Han er midtveis i sin presidentperiode nå, tror jeg. Og hvilken rolle kommer generelt Kina til å spille fremover? Altså, nå får de kanskje et annet handlingsrom også enn det de spiller om enn de har hatt før, i og med det som skjer i USA. Hva blir deres rolle som en stabilisator, frihandelsforkjemper og en fremrag og globalt samarbeid? Så det er med andre ord mange store spørsmål å ta fatt i. Nå kan ikke jeg love at de som skal snakke her skal ta fatt i alle disse spørsmålene, men de kommer helt sikkert til å sveipe innom noen av dem, og vi har vært så heldige å få med oss veldig mange gode Kina-eksperter til seminar i dag. Nå må jeg si med en gang at det er en forandring i programmet, fordi at Cecilie Figenskøy Bakke, som skulle snakke om menneskerettigheter, hun er syk. Vi blir syk i dag, så hun kommer ikke. Dette er jo et viktig tema for når man skal følge med på hva som skjer i Kina, men det får vi komme tilbake til ved en senere anledning. Men vi har mange andre gode Kina-kjennere. Mette Halskov Hansen fra Universitetet i Oslo, Jo Inge Bekkevold fra Institutt for Forsvarsstudier, og Henning Kristoffersen, antropolog og forfatter, og de skal komme opp her i tur og orden. Men før de får komme opp, så legger vi ordet inn... Nei. Gjør vi det slett ikke. Så ønsker vi velkommen til Kristin Dalen, Fafos egen Kina-ekspert. Vær så god, Kristin. Hei og godt nyttår, alle sammen. Det er strålende å se så mange som hadde lyst til å komme innom i dag. Det er velkommen til den skoleklassen som tok seg tid til å komme i dag. Det var veldig stas at dere hadde lyst til å komme innom, og mange av dere kjenner vi jo fra før, og mange av dere er nye her, så velkommen til alle sammen. Det var stas at dere hadde tid til å komme innom og høre litt om hva vi tenker at skal skje, eller som skal være, ikke skje akkurat, men hva det kan være interessant å følge med på i året som kommer. Som Tone nevnte, så var jo mange av oss her for et år siden og prøvde å snakke litt om hva vi tenkte skulle skje i 2016. Så egentlig så burde vi hatt en sånn kort versjon av hva det var vi sa forrige gang, men det er kanskje litt skummelt hvis vi skulle holde oss opp mot det vi trodde var interessant å følge med på i fjor. Som Tone sa, så er det mange ting man kan sette fokus på. Vi har litt forskjellige inngangsvinkler, så... Det føler jeg en av styrkene til dette lille seminaret, at vi kan ha folk som kommer fra litt forskjellige sider. Når jeg tenker på hva som kommer til å prege året fremover, så er det, som Tone sa, ikke nødvendigvis bare for Kina, men for verden generelt så er det mye som tyder på at det er en økende usikkerhet og kanskje en økende uforutsigbarhet om hva som skal skje med utgangspunkt i valget av Trump og innsettelsen hans 20. januar, så er det mange ting som er litt oppe i lufta og står litt sånn på spill. Og gjennom hele sin valgkamp så har jo han også på en måte gitt uttrykk for at uforutsigbarhet er en ting som han ser på som noe som er... en styrke og noe positivt. Dette, spesielt for kinesere, eller for egentlig oss alle sammen, men uforutsigbarhet er ikke så greit å forholde seg til. Det er nært relatert til muligheten for kaos, og det blir vanskelig å forholde seg til, både for kinesere og for andre. Så kanskje vi kan bruke uforutsigbarhet og usikkerhet som en slags overskrift til hva man kan se på litt videre. Og det er usikkerhet når det gjelder mange ting. Kinas økonomi er viktig. Det er veldig viktig for Kina, det er veldig viktig for resten av verden. Og den internasjonale økonomien, og da spesielt igjen Trumps tanker om hvor den skal gå videre, gjør at det er stor usikkerhet. Det er usikkerhet om frihandel. Trump har tydelig uttalt at han trekker USA ut av TTP, er det det heter? TTP, ja. Trans-Pacific Partnership, som er en frihandelsavtale. Der var ikke Kina medlem, men det har ganske mye å si for hva som skjer videre der.
Så frihandel, som man I lang tid har sett på USA som en forkjemper for, er man ikke helt sikker på hva som skjer. Også sammen med det globalisering. Vi var I Kina I januar, og de vi snakket med ledere for institutter og andre personer som sitter relativt nære til regimet, var veldig opptatt av hva som skjer med globaliseringen, hva som skjer med frihandelen. Tone nevnte det så vidt. Xi Jinping talte til Davos bare dager før Trump ble innsatt som president. Og noe av det viktigste han snakket om da var Kinas rolle som forkjemper for frihandel, for internasjonale regimer for regulering av handel, lover, og om hva som skjer med globaliseringen. Og det var en tydelig stemme om at Kina kommer til å fortsette å være en forkjemper for globalisering I verden. Det var en litt artig historie vi hadde fra møte med en av lederne fra instituttet som fortalte oss at han nå satt og skrev på et forsvarsord for globalisering, og han sa tidligere, liksom for kanskje 20 år siden, så var vi veldig skeptiske til globalisering her I Kina. Da satt jeg og skrev på et motstandsskriv mot globalisering, mens nå har alt endret seg. Nå ser vi at vi må ta rollen som den som kjemper for fortsatt globalisering. Og dette jo interessant, fordi noen av de bildene som vi har hatt tidligere blir snudd litt på hodet, og det kan vi kanskje snakke litt mer om etterpå, at det den som kanskje ikke var forkjemper for globalisering som nå det, og den som var det som ikke det fortsatt. Så det mange ting som ikke helt sånn som det pleide å være. Når det gjelder kinesisk økonomi, så det fortsatt viktig å følge med. Vekst I den kinesiske økonomien fortsatt viktig for regimet. I 2020 så har man som mål å nå det som man kaller for well-off society. Dette et uttrykk som ble lansert allerede helt på slutten av 70-tallet av Deng Xiaoping, og var på en måte et uttrykk for det endelige målet for utviklingen I Kina, at man skulle komme til et nivå der landet hadde en god gjennomsnittsinntekt, man hadde gode systemer for å ta vare på folk, og en velferdsstat som var fungerende og tok vare på folk. Inne I denne tanken om well-off society så det også et mål om jevnere fordeling og om miljø. Så det en ganske sånn helhetlig bilde. Og 2020 jo da 100-årsjubileet for Kommunistpartiet, så dette noe man jobber mot I den såkalte 13. femårsplanen som går fra 2016 til 2020, så disse målene inne. Der det også et mål om å utrydde fattigdom, så der det vel... Kina har allerede løftet veldig mange ut av grunnleggende fattigdom. Det fortsatt et mål om å løfte 60 millioner mennesker ut, sånn at ingen lenger skal leve under den ekstreme fattigdomsgrensen I Kina. Men for å få til dette her, så må man jo ha fortsatt økonomisk vekst. For å få til det, så det beregnet av kinesiske økonomer at man skal opprettholde en vekst på 6,5%. Så dette jo det store spørsmål om det faktisk mulig å gjøre. Man ønsker jo å videreføre markedsreformer, man ønsker å omstille økonomien fra en økonomi som fokusert på å produsere, til en økonomi som I større grad basert på forbruk, og også internt forbruk I Kina. Og denne omstillingen krevende, og man står overfor noen litt sånn viktige valg I forhold til hvorvidt man kjører videre på veldig sterke markedsreformer, eller om man ønsker å sikre mer stabilitet og kanskje mer forsiktig I forhold til å drive disse markedsreformene til det ytterste. Men da kan man også havne I den såkalte mellominntektsfella, hvor man ikke kommer, som mange land har havnet I, hvor man ikke kommer I en sånn øvre økonomi, altså man klarer ikke å få økonomien til å gå utover en sånn den fella. og inni dette her så ligger det også en videreutvikling av velferdsstaten. I Kina har det skjedd mange ting de siste årene. Siden 2000 omtrent så har man hatt ganske stort fokus på det man kaller for
mer rettferdig eller sosial rettferdighet, hvor man skal prøve å fordele denne økonomiske veksten litt bedre mellom folk, fordi forskjellene har vært ekstreme. Mye av dette har blitt lagt på arbeidsgivere. Det mange ting som betales av arbeidsgiveren I Kina, som for eksempel helseforsikringer og pensjon. Dette har ført til at mange bedrifter synes at den byrden veldig tung, og myndighetene har hatt problemer med å klare å tvinge bedrifter til å betale inn det de egentlig skal. Sånn at nå I det siste, man har sett denne nye trenden nå, hvor man prøver å lette litt på hvor mye bedrifter betaler inn, og man ser kanskje en utvikling mot at mer av de velferdsutgiftene legges på individen igjen nå enn det var tidligere. Så det noe jeg tenker at det viktig for oss som opptatt av den kinesiske velferdsstaten å følge med på, om vi ser en utvikling mot at det legges mer ansvar på enkeltindividet enn det har vært gjort tidligere. Vekk fra bedrifter og mot enkeltindivider. Man skal også følge med litt I Kina på omstillingen av state-owned enterprises. I Kina har det store statlige bedrifter, tunge, relativt ineffektive noen av de, men også arbeidsplass for veldig mange mennesker. Omstillingen av state-owned enterprises en del av endringen I økonomien, men det har også store sosiale konsekvenser, som kinesiske myndigheter klar over I forhold til at mange kanskje blir arbeidsledige. Mange av de som ansatt I disse store bedriftene eldre, som kan ha vanskelig med å omstille seg til en ny økonomi, som kanskje I større grad basert på nye former for innovasjon, roboter, artificial intelligence driver de mye med I Kina om dagen. Det mange og store utviklingstrekk som fører økonomien mot en ny økonomi, en omstilling som viktig og som skjer I mange land, men det jo krevende. Og så det jo mye snakk om at Kina har stor gjeld, og om den kinesiske økonomien en boble når den skal falle. Jeg ikke økonom, så kanskje noen andre har lyst til å si enda litt mer om det. Mange har spådd at den kinesiske økonomien skal briste, men den gjelden også ofte I stor grad knyttet til disse state-owned enterprises, så der blir det viktig å følge med på hva som skjer videre. Det usikkerhet og uforutsigbarhet rundt et nytt verdensbilde. Først og fremst Trump, som vi har snakket litt om, den økonomiske usikkerheten I hans planer om å innføre straffetoll på kinesiske varer, en mulig handelskrig mellom Kina og USA ville ha store konsekvenser både for Kina og USA og resten av verden, men det uforutsigbart og usikkert hva den økonomien faktisk kommer til å innebære. Trump har ansatt flere rådgivere som tidligere har skrevet ganske krasse kritikker av Kina. Peter Navarro vel leder av handelskammeret I det hvite hus, og han har skrevet en bok som heter Death by China. Han har laget en dokumentarfilm om det også, så det ganske tydelig hva mange av disse mener, I hvert fall I overskriftene sine om samhandel med Kina. Det politisk uforutsigbarhet I hva Trump kommer til å gjøre med utenrikspolitikken sin. Han har som første president på veldig lenge tatt imot en telefonsamtale fra Tsai Ing-wen, som president på Taiwan. Han har uttalt at det ikke sikkert han synes at det hensiktsmessig å følge en One China policy, som jo har vært en grunnleggende den grunnleggende liksom tonen I utenrikspolitikken mellom USA og Kina siden slutten av 70-tallet, men også mellom mange andre land og Kina I utenrikspolitikken, hvor man godtar ett-Kina-politikken. Brexit, Tone var så vidt inne på det. Der var det jo først og fremst England og utmeldingen fra UD. Kan det bety et oppsving I Kina-UK relations, eller kan det kanskje bli vanskeligere der også å samhandle med frihandel og andre ting? Og så det valgene I Europa. Høyrepopulisme, nasjonalisme, proteksjonisme. Igjen, når vi snakket med kinesere nå sist, så var man veldig opptatt av å prøve å finne
hvilken historisk periode man kunne prøve å sammenligne med for å lære litt om, eller kunne prøve å forstå bedre hva som skjedde i Europa. Og da var det jo opplagte spørsmålet fra mange kinesere var, dette noe vi kan sammenligne med slutten av 30-tallet i Europa? Det jo en ganske skummel sammenligning for mange av oss. Og så det intern politisk usikkerhet. I november, tror vi, det aldri helt sikkert når, så det den 19. Partikongressen. Dette skjer jo hvert femte år, og dette 5 år inne i Xi Jinpings presidentperiode, som man tror, eller pleier i det siste, har vært 10 år. Det hvis man skal følge uskrevne regler, så står man foran ganske store endringer i det øverste, den øverste ledelsen. I den stående komiteen, som består av 7, så det egentlig 5 som etter disse uskrevne reglene skal gå av med alderspensjon. Det også spekulasjoner om hvorvidt man kanskje skal redusere antall medlemmer i den stående komiteen. Dette vet man ikke så mye om, så det kan være spennende å følge med på. Politbyrået, der skal 11 av 25 skiftes ut. 5 av de de samme som skal skiftes ut fra den stående komiteen. Også på grunn av alder. Så man skal nok følge med litt på konsolideringen av makt, som vi har sett av Xi. Han nå vel leder for en hel haug med komiteer. Og det vel ikke bare meg som tenker at, at vi ser en sånn sentralisering av makt. Det det mange som har snakket om. Og så har det jo vært spekulert på om han skal ta en Putin. Det noe som har snakket om, at, at han kan se på muligheten til å forlenge det som i det siste har vært en ganske sånn tydelig avgrenset 10-årsperiode som man bare kan sitte i 10 år, men noen spekulerer på om kanskje det kan hende at han ønsker å utvide sin egen presidentperiode. Så det noe vi skal se litt på, hva som skjer i november når den tiden kommer. Og 26. mars så det valg i Hong Kong. Det blir spennende å se. Dette jo ikke et valg med universell stemmerett. Det valg av øverste leder i Hong Kong blir gjort av en valgkomité på 1200 medlemmer. Og det 4 kandidater nå. 3 av de tydelig pro-Beijing. Men i 2014, når det ble avgjort at valget skulle begrenses til en valgkomité på 1200 medlemmer, så var det jo store protester i Hong Kong mot at man ikke kunne ha universell eller valg der alle kunne delta, denne såkalte umbrella-bevegelsen Occupy i Hong Kong. Så det blir spennende å følge med på hva som skjer videre der. Det har jo også implikasjoner kanskje for, eller det kan jo relateres til Taiwan og valget som var der for i fjor, var det? Ja. Så det var noen ting som jeg tenkte at kunne være spennende å følge med på. Da skal jeg gå med. Ja, da har vi allerede en lang liste med spørsmål som vi kan grunne litt på. Vi har også tenkt å ha en liten spørsmålsrunde fra salen etterpå, så hvis dere har noe dere lurer på, så kan dere notere dere det. Men det mange flere spennende innlegg herfra først, og neste mann ut, det neste kvinne ut, Mette Halskov Hansen, professor ved Institutt for kulturstudier og orientalske språk og sett i Oslo. Vær så god. Først og fremmest tak til Kristin for å organisere dette årlige seminar, eller hva vi skal kalle det. Jeg fikk veldig streng besked om å snakke i 7 minutter her på den 7. februar 2017, og det tog jeg veldig alvorlig. Så for å skåne de som ikke så veldig glade for en dansk aksang når det går veldig fort, for det må gå litt fort på 7 minutter, så tenkte jeg skulle presentere det her på engelsk, men vi kan selvfølgelig diskutere og ta spørsmål på norsk etterpå. I think, first of all, I'm going to talk about the most pressing and important question for China and for the world, and that is the issue of climate change and environmental destruction. And I think it's very interesting that since the climate skeptic, or maybe we can call him this climate denier, Donald Trump was elected president, the dominant view in the West of China
almost changed overnight. I don't know, it has not been much discussed, but I think for those of us who have been working in and on China for many years, it's quite obvious that there has really been a change in the whole discourse about China. Of course, that also in Norway is related to what Kristin and Tone mentioned, namely that the relation between China and Norway is defrosting or maybe even warming after a very strained period of time. And I think if we look at the media, we can almost say sort of, whoops, overnight, all the critical daily reports about breaches of human rights, manipulation of economic data, food scandals and so forth, it's maybe exaggerated to say that they disappeared, but they really play a much lesser role in the media image that we have of China every day. So in a way, I think, ironically, it seemed that what was needed to really convey a new, predominantly positive image of China in the West were long-term massive pollution problems coupled with the election of an incompetent and probably also rather dangerous president who really did call climate change a Chinese hoax. And that's something I think we have to remember, regardless of what happens afterwards, that this is an underlying view of China and of climate change. It's interesting for me to see that many people, including a number of scientists, I suspect fewer political scientists, but my colleagues can inform me on that, now believe that China is the only major sensible political actor who is willing and able to take the leadership in a global coordinated action against global warming. We see headlines like this, and of course that raises the question, what are the odds that the Chinese government will really take this lead? And maybe more importantly, what are the costs of doing so, and what are the risks that this may not happen? Is the population with the government? Are there things that will make it impossible for China to pursue this ambition, even if the government has it? So I think in order to discuss that, we need to look a few years or decades back in time and not forget at least the recent history. We have a very strong tendency to always look at the present. Maybe if we are hardly pressed to look at the future, but we are not that fond of looking to the past. And I think China is changing so fast that we really need to keep the perspective on at least the recent past. And so if we just go a few years back, I think it's interesting to just imagine what would have happened had Donald Trump been elected 8 or 10 years ago, when China's path towards economic development was somewhat different than it is today. I think in a way history has been on our side at least a little bit if we imagine what would have happened. Because had Donald Trump been elected 8 or 10 years ago and with the same denial of the problems of climate change and pollution problems, China may have chosen another path. Because at that time, and really until quite recently, China was set on an almost a one-way road towards economic development on any cost. And it's not, I cannot really imagine that had that happened, China would have launched, as it did a few years ago, a war against air pollution, an action plan to also limit or even decrease emissions of CO2 and so forth. So fortunately for us, that did not happen. And I think during the Obama administration, it's quite clear that it has been possible to build a kind of partnership with China on how to approach the really big issues of our times, namely climate change and environmental problems. This partnership is fragile. And looking at it in the long history of the People's Republic of China, this is a short period of time. So it's a fragile partnership. And it will be indeed very interesting to see what will happen. I'll come back to that at the end of the talk. So let's not forget the good news. I have to say, as somebody who has been working previously on ethnic relations, education, migrations in China, it's very nice to work on a topic where people are very positive now. It's like, oh, it's easy to argue in a very positive way about many of the things that China is doing
in the field of environment and climate change, and that's sort of a nice change for me also personally to work on a topic like that. So let's just take a few of the good news. This is good news, although it may not look like it. Why is this good news? Because it seems that the experience of air pollution in China has given us the much needed heightened awareness or popular awareness of environmental problems, of the risks to people's health, of the need for the government to do something about it. And as many of you here will know, the term for smog, wu mai, was really not used at all in the Chinese vocabulary until maybe 4 or 5 years ago. The term PM Erjian Wu or PM 2.5 is every child, every school children in China will know this term, which expresses the particles that are very dangerous and which they inhale through the polluted air. I suspect, but our colleagues from the Norwegian school can tell us, I suspect that many Norwegian school children will not even know the term PM 2.5, but they do in China. So the awareness is certainly one of the good news. Then we fortunately have a lot of very competent scientists, natural scientists, also here in Norway, who are working on figuring out what is actually going on in the air in China. And we recently heard scholars from CICERO present the rather positive developments that Chinese CO2 emissions since 2014, I believe, are going down. You have to look at the end of this graphs, but then, at least we have to take the positive news when they are there. We also have indications from scientists that PM 2.5 pollution is also going down in China. It seems that it has fallen by about 10% on average in the larger cities since 2014. So that's also positive news. So indeed, the government lies about a lot of things. We shouldn't forget that. They curb free speech. They prevent popular organizations. There are a lot of problems regarding human rights and so forth. But the government does acknowledge its responsibility for solving the problem of air pollution, for developing alternative energy, and to decrease the country's emission of greenhouse gases. So what are the bad news? I could stop here, actually. It would be nice. But let's go on. What are the bad news? The same image. I have 1 minute. Sure. PM 2.5 is going down. But the bad news, of course, is there's no quick fix to this. And it's still very high. And it has very long-term effects. And people start to ask themselves in Beijing, for instance, since this PM 2.5 is going down, how come that, for instance, this winter, we experienced, this is actually not a very high, this is just a measurement from yesterday in Beijing, yesterday evening. But people ask, why do we experience such high levels of air pollution when actually it's supposed to be going down? And there are, of course, many reasons for this. But apparently, one of the scientists working in Tsinghua University and also connected to the problem to the project called Airborne that I'm directing, she and others have pointed to the fact that although it's going down, there are other factors influencing this. For instance, a more humid weather may cause more tough incidents of smog in, for instance, Beijing. And what causes more humid weather? Climate change. So we have a kind of circle, which is, of course, very worrying. People are buying purifying devices for their homes in Beijing, masks and so forth. Also, the same scholars in our project suggest on question that is it's maybe possible to remove like 50% of the air pollution inside your house. That means it still will be very high. The other thing, of course, is awareness is high. But a very important question to ask is, does awareness necessarily lead to action? No, of course it doesn't. I mean, that we can see in our own countries. We cannot assume that because people are aware of a problem, they will start acting on it. So we have a lot of interesting and contradicting findings in the research project called Airborne. For instance, it seems that rural people
at least some rural people are maybe more concerned with air pollution than urban people, something which is contradictory to what we intuitively believe. They have much fewer resources to react on their concerns, and that may be one of the reasons why we are not so aware of it. Also, we have a very interesting PhD study showing now that actually it could look as if people in Beijing are starting to get used to air pollution. They start to accept it as, okay, this is a way of life. You adapt to it. Maybe this is simply a price you have to pay. That's also very interesting. And we have chemists in our project who argues that rural areas are under-researched and that household use of biomass fuel may actually play a much larger role in the total picture of air pollution than we are currently assuming. And that, of course, will change our whole view on how air pollution and therefore also climate change is developing. So let me just briefly at the end, it will take half a minute, I would just like to relate this to the other talks that I suspect we will hear very soon. Because China's ambition of successfully dealing with pollution and climate change are high, and they are necessary for the world, and it's good for us that they have such high ambitions. But what are the risks? These ambitions, in order to succeed, they really depend directly on what we are going to hear about afterwards. They depend on economy and they depend on security. So, economy first. The almost blind trust in the possibility of simultaneously promoting economic growth as we know it and secure a sustainable use of resources, that is, continue with rapid economic growth and live a sustainable life and everything will be fine. The belief in this is alive and kicking in China just as much as it is in the rest of the world. But if a choice had to be made in China, if, for instance, major problems in the economy would occur, then China would almost certainly give higher priority to the economic issue than to climate change policies and pollution policies. Second, and lastly, major threats to national security, and I think these have become more realistic again, or more or less overnight, they would also likely be given higher priority in China than long-term climate policies, again, if a choice had to be made. So in other words, for the time being, and in the current situation, China is most likely to take a lead in global climate policy, I believe, as many other people do, and to prioritize the environment, maybe not as high as the economy, but definitely much higher than ever before in the People's Republic of China's history. This is good news for the world. But unfortunately, it is not that difficult anymore to imagine a situation where, again, overnight, we would have to change our predominant view on China. And most likely we will, as usual, if we look back in time, not be able to predict exactly when and how that happens. Scholars, whether they are political scientists, social scientists, humanist scientists, or natural scientists, are remarkably bad in predicting what will happen in China, apparently also in the US and maybe the rest of the world. Thank you. Takk, Mette, det dårlig gjort å gi dere bare 7 minutter. Jeg jo enig I det når dere har så mye spennende å komme med, men vi kjører på videre. Neste Jo Inge Bekkevold, som leder for Senter for Asiatiske Sikkerhetsstudier. Jeg må snakke her, unnskyld. Ved Senter for Institutt for Forsvarsstudier. Vær så god, ordet ditt. Takk skal Det ser ut til at jeg skal snakke om USA og ikke om Kina, og det er faktisk nesten riktig. Jeg skal snakke litt om Kina også, altså, men faktisk en del om USA. Trump, hvor viktig han? Viktig, men ikke så viktig. Det har vært fundamentale endringer I forholdet mellom Kina og USA, som har pågått over lengre tid, helt uavhengig av Trump. Det strukturer, som I forskyvning. Trump skaper større uforutsigbarhet rundt hvordan vi kan håndtere forholdet USA-Kina.
Men det ikke Trump som over natten har skapt et vanskelig forhold mellom USA og Kina. Det har vært en utvikling som har pågått over lengre tid. Så jeg skal prøve å si litt om det. Her ser dere et amerikansk maleri. Det bildet av to båter. Jeg skal ta dere litt med tilbake i amerikansk historie. 22. februar 1784. 1784, det altså året etter slutten på den amerikanske uavhengighetskrigen. Parisavtalen, som den amerikanske kongressen hadde ratifisert, altså den avtalen som gjorde slutt på krigen mellom England og USA. Da var det et amerikansk skip ved navn Edward som skulle seile til London og overlevere den ratifiserte Parisavtalen. Og det skipet forlot havna i New York 22. februar 1784. Men skip Edward som skulle seile til London, det skipet vi ser bakerst her, for faktisk samme dag, utrolig nok, samme dag 22. februar 1784, så var det et skip som fra amerikansk side ble sett på som like viktig, og som det var mye mer ståhei og oppmerksomhet rundt om i USA på samtiden enn det andre skipet. Så det skipet i front her, det skulle egentlig ha seilt to uker før, men på grunn av vanskelige isforhold i havna i New York, så seilte det samme dag som skipet Edward. Og det skipet i front, det heter Empress of China, og det var skipet som skulle seile til Canton og åpne USAs handelsforbindelser med Kina. Så poenget at fra dag 1 i amerikansk historie, så har Kina og Asia spilt en veldig stor rolle. Så vi har en tendens til å glemme det når vi sitter i Europa og tenker på det transatlantiske båndet, og selvsagt så Europa veldig viktig for USA. De transatlantiske båndene nok på en måte tettere enn de over Stillehavet, men sett fra USA så Kina og Asia veldig viktig og har alltid vært. Fem av USAs største handelspartnere i Asia. Nesten alt av nytt forsvarsmateriell i dag blir satt inn i Asia, ikke i Europa. Flesteparten av USAs hangarskip seiler i Stillehavet, i det indiske hav, ikke i Atlanterhavet. Obamas siste forsvarsminister, Secretary of Defense Ashton Carter, bare som et eksempel, han holdt i fjor en tale ved US Naval Academy til amerikanske sjøkrigsskolekadettene, og han snakket stort sett kun om Asia, for det dit de blir sendt. Hvor det Trumps Secretary of Defense James Mattis reiser først når han drar til utlandet? Jo, det til Sør-Korea og Japan. Så det verden vil i enda større grad enn det vi har opplevd de siste årene, dreie seg rundt aksen Kina-USA. Og det ville ha gjort uavhengig av Trump, men Trump skaper større usikkerhet og uforutsigbarhet i forholdet enn det kanskje en annen president ville ha gjort. Det her strukturendringene. BRICS, som det har vært så mye snakk om i mange år, det kan dere bare glemme. Det handler egentlig bare om to land. Det handler om Kina og USA. De tallene dere ser her, det altså bruttonasjonalprodukt for tre år, for 1995-2015. Og så det estimater for 2021, alt basert på tall fra Verdens valutafond, IMF. Så Kinas økonomi i 2015 like stor som det økonomien USA forventet å være i 2021. Så det altså bare en 5-6 års vekst i forskjell mellom Kinas økonomi og USAs. Kinas økonomi gikk i 2010 forbi Japans. Den allerede 2,5 ganger større enn Japans i dag. Den vil være 3-3,5 ganger større enn Japans i 2021. Kinas økonomi var i 2015 12 ganger større enn Russlands. I Europa så ser vi på Russland som en stor trussel.
Det ikke nødvendigvis sånn hvis man sitter i Washington. Sitter man i Washington, og det her også det Trump har vært ute og sagt, og han ikke den første, det her noe amerikanske politiske ledere har sagt i mange år. I 2015, altså, eller si nå, så BNP til Storbritannia, Frankrike, Tyskland og Italia hver for seg større enn Russlands økonomi. Russlands økonomi i dag på størrelse med Kanadas. Kinas økonomi 12 ganger større enn Russlands. Kinas forsvarsbudsjett i dag større enn forsvarsbudsjettet til Japan, Russland og India til sammen. Så sitter man i Washington, så ikke Russland noen utfordrer. Det finnes kun én utfordrer for USA, og det Kina. Det her har vært en utvikling som har pågått over flere år, helt uavhengig av Trump. Siden 2. verdenskrig, det her igjen litt sånn det store bildet, men siden 2. verdenskrig så har Asia strategisk, altså Øst-Asia, vært delt i to, hvor USA har dominert den maritime delen. USA har store styrker stående i Japan, flere steder i Asia, så USA har helt siden 1945 dominert Asia, Øst-Asia maritimt. Med sin marine. Kina har siden Koreakrigen i 1950-53 dominert Asia på fastlandet. Så det den balansen som nå i ferd med å forrykkes. Og det det som skaper de store spenningene i forholdet mellom Kina og USA. Det at Kina går til sjøs, fordi Kina under kalde krigen så hadde Kina et veldig anstrengt forhold til Sovjet. Sovjet og Kina var bittre fiender, det var derfor Mao og Nixon gjorde en avtale på begynnelsen av 70-tallet. Men rett etter slutten på den kalde krigen, fra slutten på den kalde krigen og frem til i dag, så har Kina og Russland bygd et relativt godt forhold. Det viktig for Kina, for da har de ryggen fri for å konsentrere seg om det som egentlig den store utfordringen, USA. Så jeg tror ikke jeg overdriver hvis jeg sier at Kinas ambisjon å skyve USA ut av Øst-Asia strategisk. Ikke økonomisk. Kina ønsker å samarbeide med USA på veldig mange områder. Men strategisk ønsker de å skyve USA ut. USA ønsker å være til stede. Og det var det også som var budskapet til James Mattis da han var i Sør-Korea og Japan i forrige uke. Alliansen, når han var i Tokyo, så sa han alliansen med Japan viktig. Den vil bli liggende der for mange, mange år fremover. Japan kanskje i dag den viktigste allierte for USA, viktigere enn noe NATO-land. Det selvsagt ikke det norske politikere og europeiske politikere hører når de reiser til Washington, men det kanskje realiteten. Så selv om det klima ble nevnt som et eksempel på samarbeid, viktig, Kina og USA har undertegnet en klimaavtale, men det som Mette var inne på, de sikkerhetspolitiske spenningene mellom Kina og USA større enn på mange, mange år. Helt til slutt, det økonomiske. Det har vært veldig mye snakk om at Kinas økonomi i krise. Helt klart store utfordringer i Kinas økonomi. Aller største utfordringen gjeldsbyrden. Vi vet ikke nøyaktig hvor mye gjeld som finnes ute på lokalt nivå i Kina. Der har Kina riktig nok en dialog med Verdensbanken, IMF og andre for å håndtere det, men det en usikkerhetsfaktor. Men det faktum at Kinas økonomi bare i gåsøgne vokser med 5-6-7% ikke et krisetegn. Det en helt forventet og vanlig utvikling, så hvis dere ser på det skjema her, figurene, tallene jeg har satt opp, så ser dere altså BNP-veksten de første 50 årene for Japan og Sør-Korea, og den flater ut på samme måte som Kinas gjør. Nå har ikke Kina holdt på i mer enn cirka 40 år, men den BNP-vekstutvikling vi ser i Kina helt forventet. Men det som kommer til å være viktig for Kina fremover, her kommer vi tilbake til frihandel, globalisering. Når USA og Trump kutter TPP, altså Trans-Pacific Partnership, USAs initierte handelsavtale med Japan og rekke land i Asia, hvor Kina ikke var med, når han kutter den, så åpner det selvsagt for større
innflytelse for Kina økonomisk region. Kina har siden 2012 holdt på med sin egen handelsavtale med Japan, Sør-Korea, India, Australia, New Zealand, alle de 10 ASEAN-landene. Det har forhandlet i 15 runder. Siste 15 og siste forhandlingsrunden var i oktober i fjor i Kina. Og både Kina og de andre landene i Asia kommer til å tillegge den større vekt. Nå sier ikke nok japanerne at bare vent, Trump og USA innser nok når de får litt tid på seg at det å kanslere TPP kanskje ikke var så smart. Så de kommer nok krypende tilbake til korset og vil starte nye forhandlinger om en annen handelsavtale. Det gjenstår selvsagt å se. Så det ved at USA kutter ut de økonomiske, de kutter det selvsagt ikke ut de økonomiske båndene, det mange andre handelsavtaler, men det er et, på grunn av en spent sikkerhetspolitisk strategisk situasjon, så var det sett fra mange asiatiske lands side et uheldig signal av Trump å kutte den avtalen. For det vi vil se i Øst-Asia-regionen er at land som Thailand, Filippinene, Malaysia, flere av de mindre mellomstore landene, de vil i større grad måtte balansere forholdet mellom Kina og USA. De ønsker USA som en sikkerhetspolitisk garantist, men de er også nødt til å forholde seg til Kina. Og de aller fleste land i regionen har et tyngre økonomisk samarbeid med Kina enn de har med USA. Så vi har sett noen signaler på at Filippinene det fremste, men også at Vietnam, Thailand, Malaysia har alle nå de siste året tillatt kinesiske marineskip å gå til havn. Så de ønsker, helt avhengig av egentlig, å balansere det forholdet mellom Kina og USA. Så at Kina og USA vil i gåsøgne konkurrere om innflytelse i regionen. Jeg tror jeg stopper der, så er det sikkert en del spørsmål, det tema vi kan komme tilbake til etterpå. Utrolig imponerende å klare å få med seg så mye historie på så få minutter, det er veldig bra. Siste person ut her oppe er Henning Kristoffersen, som er vel noe så unikt, men sosialpedagogisk freelancer. Ja, det kan vi kalle det. Ja, kan vi kalle det det? Ja. Vær så god, ordet er ditt. Takk. Ja, jeg fortsetter der på noe av det Jo Inge var inne på. Det er ingen modne industriland som har vekst på 6-7%, åpenbart ikke. Så problemet er ikke at Kina har bare 6 eller bare 5%. Det er selvfølgelig, altså det som er poenget er hvordan den økonomien er satt sammen. Og jeg skal snakke litt om kinesisk innovasjon, fordi at hvis man skal ta skrittet til å bli et mellominntektsland, eller kanskje til og med et høyinntektsland, så må man forbi det vært innom som er mellominntektsfellen. Mellominntektsfellen kan egentlig beskrives ganske lett med to ting. Lewis turning point er når ikke du har flere, du har ikke mer tilgang på billig arbeidskraft fra landsbygda inn i fabrikkene. Det er en utfordring. Og der er jo Kina nå, og det er en god ting. Kina sa i 2010 at i 2020 så skal BNP være doblet, og gjennomsnittslønnen skal være doblet. Hva betyr det? Jo, det betyr at Kina har som mål å komme i mellominntektsfellen, men selvfølgelig komme forbi den. For hvis du kommer, når du har et mål om å doble inntektene på 10 år, hva gjør du da? Jo, da forlater du den posisjonen som en billig produsent. Du har lyst til å forlate den posisjonen, selvsagt har du det. Slagsiden til den økonomien som Kina har hatt nå i 30-40 år, det er det Mette snakket om. Det er en av de enorme miljømessige konsekvenser. Så Kina må forbi, og det er en enorm utfordring. Kjernen i å få til det er innovasjon. Innovasjon gjør at du kommer høyere i verdikjeden, du får bedre betalt for varene dine. iPhone er det enkle eksempelet som veldig mange bruker, hvor stort sett alle som jobber med den telefonen er i Kina, men Kina sitter igjen med 4-5% av verdien som blir skapt. Det er ikke bærekraftig. Og så er jo da spørsmålet, vil Kina klare å bli et innovasjonsland? Og dermed klatre i verdikjeden, og få da en lavere vekst som de vil ha, men som er en sunn, bærekraftig lavere vekst. Og hva er det da som kreves for å få innovasjon, og hva er det som begrenser innovasjon? Og det er det
ganske mange sterke meninger om. Jeg har lyst til å bare begynne veldig kort med det Kina har gjort det nå. Deng Xiaoping sa at vi fra begynnelsen av 80-tallet at vi skal kopiere alt som Vesten gjør. Vi skal se på alt Vesten gjør, vi skal tygge litt på det, så skal vi spytte ut det som ikke vi kan bruke, og det vi kan bruke skal vi bruke for alt det er verdt. Så Kina har vært på en kopieringsreise til nå. Og så snakker man om den kinesiske økonomien frem til nå, veldig ofte enten som et mirakel, eller at de har tatt den lette reisen. Den lette reisen, altså man har kopiert. Kopiering rett og slett produksjon. Kan si det så enkelt, ikke sant? Lage en ting x antall ganger, det å kopiere og det å produsere. Jeg vil si at det Kina har gjort til nå, det ikke noe mirakel, men det ikke lett. Hvis det hadde vært lett å kopiere og skape vekst sånn som Kina har gjort det, hvorfor har ikke da en rekke andre land gjort det? Det kjempevanskelig. Og i den skalaen Kina har gjort det, så tenk på alt Kina trenger for å gjøre det. Tenk på all den logistikken, tenk på alle de veiene, tenk på alle de havnene, tenk på alt det som skal fungere for å faktisk få det til, for ikke snakke om kompetansen hos arbeiderne. For de har jo da kopiert hele skalaen av produkter. Så det ikke lett, men det heller ikke noe mirakel. Og jeg vil si at en av de tingene som kanskje viktigst for å få til en innovativ vekst fremover, det tillit. Og jeg tror påstå at den veksten som Kina har hatt til nå, den kan man kanskje faktisk forklare litt med mangelen på tillit. For hvis du tenker på tillit i forhold til et samfunns institusjoner og politisk styresett, politiske ledere, hvis den lav, altså i Kina så har den vært lav, og det fortsatt, i forhold til at myndighetene skal sørge for helse, pensjoner, utdanning og så videre. Det det individet i Kina, familiene selv, som har måttet og fortsatt må sørge for. Så har det vært relativt stor tillit til at myndighetene klarer å holde en stabil vekst, holde en stabilitet som gjør at man kan vokse. Og så vet jo de fleste at stabilitet i Kina, det endeløst med protester og uro i Kina hver eneste dag, men det en stabilitet nok til at du kan få økonomisk vekst. Så der det relativt høy grad av tillit. Men denne mangelen på tillit kan vi faktisk argumentere med for, har vært en vekstdriver de siste 20-30 årene. For det gjør at alle løper etter å tjene penger så fort som mulig. Om det et individ, en familie eller en bedrift. Så denne mangelen på tillit og uforutsigbarheten i samfunnet skaper et voldsomt driv til kortsiktig vekst. Men hvis vi da skal ha innovasjon, det samme. Gjelder det da også? Kan man stole på den type, kall det fundament, altså manglende tillit som en viktig faktor for vekst? Nei, det kan du ikke. For en innovativ vekst så må du nettopp ha tillit. Og når begynner kinesiske myndigheter å snakke om intellectual property right på alvor? Jo, det jo når kinesiske selskaper trenger det. Og når kinesiske forbrukere roper etter det. Når rike kinesere nå skal handle på internett og kjøpe luksusvarer, så vil de jo selvsagt vite at den vesken ekte, og det vet de ikke. Så markedet utvikler seg i Kina, og markedet krever andre ting, og da blir det også fokus fra Kina på de tingene som man trenger for en innovativ vekst, og det kjernen i det tillit. Og om Kina klarer det, det jo... Ja. Eller spørsmålet ikke om Kina klarer det, det i hvilken grad de klarer det. For det skjer masse innovasjon i Kina i dag. McKinsey har en ganske sånn fornuftig inndeling, synes jeg, av hva slags innovasjon vi kan snakke om. Vi snakker om fire forskjellige typer innovasjon. Den første innovasjon i produktivitet. Altså hvor smart jobber bedrifter. Hvor smart logistikk har de, hvor smarte arbeidsprosesser på fabrikkene har de, hvor produktive de. Nummer to, en ingeniør-innovasjon. Altså å bygge på ting som allerede finnes, det en type innovasjon. Kaller en sånn inkrementell innovasjon. Så har du en innovasjon på marked og business, altså en forretningsmodell-innovasjon. Hvordan kombinerer du ting som allerede finnes, hvordan får du de raskere ut i markedet og mer effektivt ut i markedet? Det en marked-business-modell-innovasjon. Den siste det som vi klassisk tenker på som innovasjon, som vi kan kalle som science-based, altså gjennombrudd. For eksempel innenfor medisin eller andre ting. Den type innovasjonen Kina svakest på, men gjør store fremskritt, og det investeres masse, også av internasjonale store selskaper i Kina, fordi at man har tro på at Kina kommer til å klare det.
Den type innovasjonen som Kina best på, det å bruke markedet, nye forretningsmodeller, og få ting kjapt til markedet. Og det også helt logisk i forhold til den sånn som økonomien har vært satt sammen på. Enorm kreativitet i å få produkter, tjenester kjapt ut i et enormt marked. Rask for tjeneste, og kjapt en store markedsandeler. Et interessant eksempel også, for et av spørsmålene jo, og det er blant annet David Chambaud og andre, mener jo at det som kommer til å strupe Kina at de ikke har demokrati. For uten demokrati så har du ikke en fri tanke, og da får du ikke noen innovasjon, for å si det brutalt enkelt. Jeg kjøper ikke det argumentet i det hele tatt, men at noe må være fritt, det tror jeg veldig viktig. Fri, altså en fri flyt av informasjon, kompetanse, samarbeid med andre institusjoner i andre land, åpenbart. Og da det jo interessant å se på hva Kina gjør nå, hvor de da har voldsomme globale ambisjoner, voldsomme innovasjoner på innovasjon, voldsomme ambisjoner på internasjonalt samarbeid, men samtidig så strammer de inn på mange faktorer på hjemmebane. Og jeg bodde 2 år i Kina nå i siste runde, inntil i fjor, og det ganske irriterende å jobbe i Kina, og bruke internett, og bruke VPN og alt dette der. Så det kan ikke fremme innovasjon, tenker jeg. Og så det da, hvordan henger de sammen igjen? Ikke sant? Så, ja. Så da kan man jo stille seg spørsmålet da, om Kina inne i det som vi kan kalle for en trapped transition. Om de klarer med det politiske systemet de har nå, å skape grunnlag for en fremtidig økonomi, som gjør at Kina klarer å komme seg gjennom i mellominntektsfellen. Men så vil jeg også si at vi snakker om Kina klarer det, om de klarer miljøet, om de klarer den overgangen jeg snakker om, så tror jeg kanskje man skal ha ambisjonsnivået, et realistisk ambisjonsnivå. Og jeg tenker at om Kina skulle klare med et land på 1,4 milliarder mennesker å komme gjennom den, eller klare den overgangen som de må klare nå, da vil jeg si at vi snakker om et mirakel. Virkelig et mirakel. Og da, det jo Inge snakker om også, da det er ikke vanskelig å se for seg da at Washington nervøse. Men la oss si at Kina klarer det sånn, på godt engelsk, muddle through alternativet. De klarer å fortsette å gjøre fremganger litt sånn her og der, og de klarer å bli mer innovative, og de klarer de neste 10-20 årene uten at det blir den store, stabile uroen. Så det fortsatt en veldig god prestasjon. Og blir det kollaps, så tror jeg ikke veldig mange fryktelig overrasket heller. Kollaps, krise i Kina, det er også interessant. Jeg klarer ikke engang å se for meg hvordan en sånn total kollaps i Kina skulle se ut. Jeg holdt på med Kina i, det må være snart 30 år, og jeg tenker at det kollaps og kriser non-stop, rundbaut. Hele tiden. Så den der forestillingen om den store kollapsen, den litt vanskelig, rett og slett, å se for seg hva det for noe. Så jeg tror jeg stopper der, og så kanskje det noen spørsmål. Takk. Tusen takk skal du ha. Kan ikke dere komme og sette dere her, og så får vi en mikrofon rundt i lokale, så kan man stille spørsmål til dette mer kompetente panelet. Fredrik, ser du? Du trenger pen. Takk for interessante innlegg. Mitt navn Eivind Hoffmann. Jeg en delvis pensjonert arbeidsmarkedsøkonom. Dere var inne på utfordringer knyttet til de forurensningene som har bygget seg opp i byer og
i vannsystemer som følge av industrialisering, enøyd industrialisering, og var inne på at det nå vil være slutt på overføring av billig arbeidskraft fra landsbygda til, til byer og industri. Men en faktor som ingen av dere nevnte var den dramatiske demografiske ubalansen som nå utvikler seg i Kina og i noen av de andre asiatiske landene, som helt klart må ha kunne komme til å ha veldig kraftige innvirkninger på dynamikken i det kinesiske samfunnet, og kombinert da med behovet for innovasjon, som Kristoffersen var inne på, kan det også ha konsekvenser for etterspørselen etter høyt kvalifisert arbeidskraft fra andre deler av verden til de dynamiske sidene av kinesisk økonomi. Takk. Hvem har lyst til å ta opp demografien? Jeg kan ta det siste, og det skjer jo nå, og det er jo også altså at utenlandsk arbeidskraft kommer til Kina. Det skjer jo nå også i at utenlandsk arbeidskraft jobber i de store kinesiske selskapene, og det ser du jo innenfor e-commerce og, og den type industri, at de hyrer jo inn utenlandske toppledere til sine selskaper, og det der skille mellom, det er i ferd med å viskes ut litt da, i arbeidslivet i Kina, i hvert fall i den type selskaper, hvor du også har masse utenlandsk arbeidskraft på mange nivåer i kinesiske selskaper, så det er allerede i, det skjer nå, og kinesiske politikere har jo også uttalt nå etter en sånn Trump-greie hvor USA lukkes igjen, at Kina burde satse mer på det. Ja, demografien for øvrig kanskje litt. Nej, det jeg egentlig havde lyst til at kommentere, hvis jeg skulle kommentere noget af det, du siger, det er, at vi ofte ligesom tænker på overførsel af arbejdere fra landområderne, de flytter ind til byerne, og så jobber de i industrien der, og nu er, og så det er ligesom sådan et vældig enkelt billede. Det, som vi ser i Kina nu, det er jo, at vældig mye industri er flyttet ud af byerne, blandt andet for at rense byernes luft og gøre byerne mere levelige, men de flytter ikke nødvendigvis til udlandet, de flytter også til landområder i Kina. Så det vi ser nu, det er jo for eksempel et ganske underudforsket område, det er rural-to-rural migration. Så du har vældig mange mennesker, som flytter fra et landområde til et andet landområde for at jobbe i bedrifter i de områder. Så det er ganske sådan et komplekst billede, det er det eneste, jeg egentlig. Da har vi fire som har rekt opp hånda, så vi korte spørsmål er fint da, så rekker vi alle spørsmålene. Hei, Emil Jonas. Jobber lenge i Kina. Jeg tenkte å spørre Henning om akkurat spørsmål om innovasjon, fordi sånn som jeg ser det nå, så er jo alt av industriarbeidsplasser her ferdig med å strupes på grunn av ettbarnspolitikk, og det blir jo veldig lite tilgang på kvalifisert arbeidskraft til fabrikkene. Men samtidig så er det kappløp mellom, som jeg ser det, mellom industri og innovasjon, at innovasjon må være raskere enn hva fabrikkene strupes med, men er ikke Kina egentlig rett og slett et imageproblem, at ingen stoler på innovasjonen som kommer derfra rask nok til at de kan faktisk være raskere med innovasjon enn de klarer å omstille seg. Skal vi spare opp noen spørsmål, kanskje? Ja, jeg tror vi gjør det. Så har vi to her og ett der. Ja, men Knut Roger Andersen, Delta, IS. To spørsmål, for det første veldig interessante perspektiver. Men da, min spørsmål er liksom å adressere potensiell revitalisering, en ny form for allianse mellom Europa og Kina som svar på, eller reaksjon på, Trumps proteksjonisme. Herrene B-spørsmål er om, var det helt tilfeldig, at Kina revitaliserte dialogen med Norge rett etter at Trump hadde inntatt det Hvite Hus? Jeg er ikke spekulativ, men jeg er utrolig nysgjerrig på det der. Og det andre spørsmålet er egentlig hva dere ser av muligheter i aksen Kina-Europa på den ene siden som en potensiell handelsallianse, hvis som at det er som at flere land forlater EU opp mot USA og Russland på den andre siden. Takk. Nye til mannens siden. Jeg er Ole Erik Ryfland, jeg jobber med forbrukerpolitikk i 41 år, og det er kanskje et lite spørsmål, men det er slik at når du
I går sa de på fjernsynet at vi tar inn 40-50 tonn med varer som går gjennom tollen, og mye av det kommer fra Kina. Og Kina sender varer kostnadsfritt hit til Norge. Og fra tilsvarende varer fra Amazon koster mellom 150 og 200 kroner i forsendelseskostnader. Så er det blitt forklart da, at Postunionen eller hvem det er, ser på Kina som et u-land, og de derfor får dette her, pluss at de har interne subsidier. Ikke vet jeg hvordan det er, men dette her ser dårlig ut for USA, for å sette det på spissen da. Har Kina forsendelseskostnader her som overgår det meste av hva vi opplever innenlands og utenlands ellers? Da har vi to spørsmål til, og så får panelet ett minutt hver til å ta opp de spørsmålene de synes de rekker å svare på. Først en i blå skjorte. Kjell Stenstahl, tidligere innbygger i Kina. Et av de store initiativene fra Kina de siste årene har jo vært denne One Belt, One Road, altså den nye silkeveien som det også har vært kalt. Dette uttrykk for, hva skal vi si, strategisk allianse, eller det egentlig tungindustrien i Kina som har bedt om å få et nytt marked slik at de kan forsyne dette området også med millioner av tonner av sement og stål? Stein Tønnesson til slutt. Jo Inge, vil du være enig i at USA med Trump har beveget seg fra å ha et implisitt mål om å begrense Kinas økonomiske vekst til å ha det som et eksplisitt mål? Og hvis du tenker at du enig i det, hva kan egentlig USA gjøre for å begrense Kinas økonomiske vekst? Det snakkes mye om handelskrig, men du får WTO mot deg med en gang. Hvordan går det an å føre handelskrig i dag? Tusen takk for spennende spørsmål. Da kan jo Inge få svar siden han fikk det siste spørsmål, så går vi bare den veien, så får dere et kort minutt hver. Vær så god. Så her får vi ikke noe betenkningstid engang, altså. Nei, må bare kjøre rett på. Ja. Men da starter vi med å svare på Kina og Europa, da. For det er også veldig, veldig interessant. Det har vært en diskusjon i Kina de siste 1 eller 2 årene rundt behovet for å styrke forholdet til Europa. Det faktum at Trump ble valgt til president har nok bare forsterket det, men det har ligget der allerede. Store diskusjoner på høyt strategisk nivå i Kina rundt forhold til Europa. Så litt uavhengig av Trump igjen. Kina ser for seg at Europa kan være en potensiell go-between hvis forholdet til USA blir vanskeligere. Jeg var i Beijing i desember og hadde flere gode samtaler med forskere og analytikere på internasjonal politikk. En av de ga et sånn interessant bilde på hvilke land i Europa som er viktige for Kina. Storbritannia, sa vedkommende, er ikke så interessant fordi alt for tett knyttet opp til USA. Franskmennene kan man ikke stole på fordi de vingler frem og tilbake. Det landet som er viktig for Kina er Tyskland. Tyskland er stabilisatoren i Europa, de kan industri, hele det sosioøkonomiske systemet, egentlig alt ved Tyskland, er interessant sett fra Beijing. Så svaret på det du spurte er egentlig at ja, Europa blir viktigere, også strategisk og handelspolitisk sett fra Beijing. Da har du 10 sekunder på å avklare handelskrigen nå. Handelskrigen, ja. Jeg tenkte jeg skulle si noe om Obor også, ja, men det veldig interessant. Men egentlig ja på begge tingene, Kjell. Det både en strategisk tenkning styrt fra Beijing, men også at industrien har dyttet på grunn av overkapasitet på hjemmebane. Så det begge deler. Stein, veldig konkret spørsmål. Alt det Trump har spilt opp tyder på at han ønsker å føre en tøffere politikk overfor Kina. Jeg tror det som ligger Trumps hjerte aller nærmest er å skape arbeidsplasser i USA. Han kutter da TPP, spiller opp til Kina. Det ligger an både til valutakrig og handelskrig. Jeg har problemer med å se hvordan man kan drive en økonomisk containment av Kina. Man kunne drive en containment av Sovjet. Det var ikke noe globalt økonomisk samarbeid på den tiden. Jeg kan rett og slett ikke helt se for meg hvordan man kan kunne kutte og holde Kina nede økonomisk. Det vil være ekstremt krevende. Altså bare litt, altså,
Han har jo også en god del amerikanske selskaper mot seg som avhengig av det kinesiske markedet, ikke sant? Det det ene, og så USA mindre, eksport generelt mindre viktig for Kina enn det var før, det mindre sårbare, og, det, og USA som del av eksport også mindre, vesentlig mindre enn det var før av totalen. Så det mindre muligheter å lykkes med den type politikk nå også enn, enn det var tidligere. Og, og bare veldig kjapt, du sa WTO med en gang. Det jo ikke noe som hverken USA eller Kina tror på, at det noe WTO med en gang. Så det ikke noen, det tror jeg ikke noe sånn stort hensyn. Kina har jo ikke brydd seg så veldig mye, for det lange prosesser som ikke kommer med en gang. Jeg bare tenkte jeg skulle si, så jeg tror ikke, ja. Mette? Ja, jeg har lyst til å kommentere det spørsmålet om Norge, om det var tilfeldigt, at forholdet plutselig ble forbedret mellom Norge og Kina. Jeg tror kanskje som deg heller ikke, at det var helt tilfældigt. Det i Norge, så enten så har vi en tendens til at tænke, at vi mye mere vigtigere, end vi kanskje egentlig eller så har vi en tendens til at gøre os mye, mye mindre, end vi egentlig. Og jeg tror egentlig, at i akkurat det her spørgsmål, der var det lidt vigtigt, også for Kina, at sende ud den melding, både i forhold til Tyskland og i forhold til resten af Europa, at i den her situation, og som det ser ud nu, der kan vi lægge det her bag os og gøre forholdet godt på nyt. Det, som var interessant at se, det var jo det, som mange ikke havde forventet, nemlig at det blev så kraftigt promoveret i kinesiske nyheder. Det synes jeg selv var egentlig ganske interessant. Der var mange, som havde forventet, at, at forholdet ville ligesom langsomt begynde at bedre sig, og så ville kanskje alle prøve at lade os ikke snakke for højt om det, og vi bare ligesom går videre, og nu bliver det hele bedre. Men det blev jo virkelig sendt ud på topnyheder i Kina, og der var mye diskussioner, vi fik fra alle forskningsinstitutioner, som selvfølgelig ikke er repræsentativ for hele Kina, men ligevel, vi fik vældig mange meldinger, og nu ser vi, når forholdet er godt igen, så bra og sådan, så helt tilfældigt, det tror jeg ikke, det har været. Jeg tænker, at det sidste der lidt sådan strategisk smart af kineserne, ja. Det også. For først så er det straf all the way, men når du løser det, da er det bare, er det skikkelig, ikke sant? Ja. Så det er jo også, det sender jo et ganske greit signal, at kommer du da ut av ting med Kina, så går det fort den andre vei. Da får Kristin lov til å avslutte. Og jeg har bare lyst til å si takk til alle som kom og snakket, og takk til alle dere som kom og hørte på, og så håper jeg kanskje at vi kan gjøre dette her igjen om et år igjen. Og så skal vi ha andre Kina-arrangementer på FAFO før det igjen. Så ha en fortsatt god dag videre, og takk for alle som brukte morgen sammen med oss. Får ta